Skjøypene dine er nydelig å se på. Super dansing. Kjempebra. Tusen takk. 10. 10. Jeg hadde ikke forventet det, altså. Så det var... Det var skikkelig stas. Utrolig bra. Jeg digger låta, altså. Knutsen og Ludvigsen. Det er jo litt spesielt å danse sammen. Men jeg tror det blir veldig gøy. Og så må vi ha hatt og bart. Nei, vi skal ikke ha bart. Jeg får sånne visjoner som ser veldig bra ut inni hodet mitt. Det er jo dritfett å danse sånn her, da. Du ser ut som Mario. Men det blir dritbra. Med bart? Ja. Vil du danse tango med Mario? Det er jo kult! Nei, jeg bare tuller! Her er Atle Pettersen og Marianne Sandaker med sin tango. Se, der kommer det en ku i tunnelen. Sammen med en liten bikkje. Hva gjør de to er så sent på kvelden? Hvorfor er det samme tro? Er det hanku eller er det kuhun? Er det farlig eller ikke? Er det sjefer eller er det buhun? Vil jeg lokre eller gjør? Vil jeg lokre eller gjør? Nett en klut. Gammel gikk de ikke rett forbi oss. Se, nå går de ut der borte. Ja, og muligens kan ingen si oss hva de skulle der de to. Var det hanku eller var det kuhun? Var den farlig eller ikke? Var det sjefer eller var det buhun? Hvorfor var det gikk det, Atle? Fantastisk gøy, altså. Det er... Ja. Du koser deg, da. Jeg koser meg så fantastisk mye. I og med at jeg har vært en fan av deg så langt i Skavaranse, og det jeg digger spesielt godt med deg, faktisk, det er den veldig naturlige naturligheten du bringer inn i dansen, og at du også klarer å være maskulin samtidig som du har noe feminint også, eller ikke feminint, men mykt, mykt var det jeg skulle frem til, mykt over dansen din, og den kombinasjonen er utrolig bra. Det eneste, eller det jeg ikke likte så godt i denne tangoen, var at venstresiden din var veldig åpen, så det kan du ta med deg videre til neste standarddans. Jeg må bare si at jeg er enig med min kollega her, unntatt av feminint, at vi liksom beveger oss i ikke så, så store vier. Du er født til å danse, synes jeg, rett og slett. Altså. Ja. Du har så mye for deg, så jeg synes bare at du skal gå videre og fortsette med det du holder på med akkurat nå, for dette var veldig fint å se på. Tusen takk. En stor applaus til Atle og Marianne. Ja, mine damer og herrer, her ser vi altså en mann som er født til å danse ifølge Christer Tornell. Og det kan vi jo nesten se. Her kaster han også klærne og gjør en kjempejobb i en tango. Og til og med etter ku i tunnelen. Så hva Atle får til, det er helt utrolig. Og hvis du vil at Atle skal få lov å kose seg videre i Skal vi danse sammen med Marianne, da må du stemme på dem ved å bruke nummerne som står på skjermen nå. Der, ja. Nok en gang flotte tilbakemeldinger. Gratulerer. Tusen takk. Men du, Atle, i kveld så får vi spørsmål ifra scene etter hvert. Ja. Hva er det du ikke har lyst til å bli spurt om? Nei, altså, det hadde jo vært hyggelig å bli spurt om noe annet enn mitt forhold til Rakel Nordtømme, for eksempel. Det hadde vært hyggelig, da. Hvorfor det? Nei, du vet, det har vært så mye greie, vet du. Det er jo... Det er det eneste folk spør meg om dagen. Så kanskje jeg kan spørre om dans, eller hvordan det går med albumet, eller sånne ting.
Ja, da skal vi høre hva dommerne sier om poengene her. Ja, mine damer og herrer, på en skala fra 1 til 10, her er dommernes poeng. Trine Deli Kleve. 8. Tor Fløysvik. 7. Karianne Stensen Gulliksen. 9. Og Christer Tornell. 9. Ja, ja. Det er utrolig bra hver uke. Tre poeng. Ja, det er helt sinnssykt. Nå fikk vi et nytt tall i samlingen også. 7. Det har vi ikke hatt det. Ja, vel. Så da har vi bare... Ja, vi har noen igjen, men det er veldig bra. Ja, kjempebra. Atle og Marianne har høstet mye poeng i året Skal vi danse, men de trenger likevel din stemme for å holde seg på trygg grunn fremover. Så send tallet 2 til 26400, eller ring nummeret på skjermen.